Jeg befinner meg ikke så veldig langt unna TV-bordet, men jeg befinner meg I aller høyeste grad der hvor det action. Fordi rundt meg akkurat nå så spilles det Pot Limit Omaha. Og ja, dette kanskje øvelsen som veldig mange gleder seg til I løpet av dette NM-et. Her det action. Her det moro. Det jo det som veldig mange velger å spille når de vanligvis befinner seg på cashbordene. Men det jeg vet at Pot Limit Omaha jo en øvelse som vi også gleder oss til å se på streamen etter hvert. De skal snart bevege seg opp på det som TV-bord. Og det jo et litt morsomt format her ved at det to kuler de har fra starten. Ved at de får først 25 000 chips, ryker de der, så får de 25 000 til. Og det fordrer jo kanskje litt mer action enn det vi vanligvis har her. Og det begynner å fylle seg bra opp. Og ved siden av meg her så står jeg med floor manager akkurat nå også. And how do you think the Norwegians are behaving so far? So far, they're fabulous. They're one of the best groups of people that we've had in this tournament series. That's wonderful. And you honestly mean that when you say it as well. Absolutely. When I came here last year for the first time, the Norwegians were amazing. And now I'll be returning every single chance I get. I like that. And also, I mean, I get the impression, and I might be very biased being a Norwegian, but I also get the impression that the typical Norwegian player is more able to kind of get a grasp on the mixed games and follow the action and be more aware of their poker situation than a world audience? Definitely the Norwegians gravitate to the mixed games for whatever reason it is. I'm not sure if they play that all day, every day. They're kind of... They play everything. There's kind of some degenerates over there, I can tell, and I've never been yet. Degenerates har vel nøkkelordet akkurat her, eller I hvert fall spillere som vet å ha det moro når de ute og spiller. La oss ta en liten titt videre over, så kan vi se hvem som befinner seg her borte. For jeg ser at vi har en karakter som vi ikke har sett siden han satt heads up I fjorårets finale. Jeg ser at han kanskje ikke vet at jeg her, men Tom, vi live på akkurat nå. Det greit om jeg stiller deg et lite spørsmål her? Pittelitet. Det går helt ok. Du, vi har sett deg, eller mange av seerne har blitt kjent med deg via Holdem. Hvordan trives du med Pot Limit Omaha her også? Jeg spiller mest Pot Limit Omaha, for å si det sånn. Det liksom det vi vant til å spille. Fire kors Omaha. Og du jo en utflyttet bergenser. Det betyr ikke at du ikke bergenser I hjertet. Du mener at du spiller ut disse til enhver tid av døgnet. Gjør du ikke det? Har jeg flaks nok, så klarer jeg det. Og hvis du bare spiller bra? Da det mulig vi kan overleve en stund, om ikke noe annet, ja. Vi gjør vårt beste alltid, helt klart. I hvert fall, det jeg kan garantere at bordet kommer til å ha stemning hvis de har Tom på plass. Jeg ser at hun ikke spiller en pott der, så da tillater jeg meg også å stoppe innom Ylva Thorsrud her, som mange kanskje kjenner som Jevakim, som har sin egen stream på Twitch, og som virkelig har vært en viktig personlighet, både innenfor Norsk Pokerforbund, men også innenfor Norsk Poker. Og hvor gøy synes du det å være på plass her igjen, Ylva? Det helt fantastisk å være her. Jeg har allerede vært her I en uke og spilt og varmet opp, men det enda gøyere nå som alle de norske kommer. Altså, det den beste reklameplasseringen jeg har sett I hele mitt liv, som legger seg ut på siden her på direkten. Og jeg vet at dette noe som vi ikke hadde hatt lov til å gjøre hvis vi var på en TV-kanal, men jeg tillater meg å promotere for når vi her på YouTube. Det herlig. Vi elsker YouTube. Det jo fantastiske TV-sendinger. Jeg har fått så mye meldinger fra folk hjemmefra som sier at det strålende produksjon. Jeg gleder meg I hvert fall til å se hvordan dette går videre. Jeg må bare inn og melde her, for nå har jeg sett på Tore Pedersen spille ganske mange dager, og han jo kanskje den sterkeste Leeds-representanten jeg vet om noe sted, men det ser ikke ut så... Det ser ut som om Leeds betyr langt mer enn en tilfeldig Pot Limit Omaha-turnering betyr det her. Ja, det betyr en del mer, ja. Treffer Tore en del borte I Leeds også, så vi har sesongkort og full pakke, så det blir en del tur da. Og hvor det du fra? Førde. Ja, så der man jo spillgale, så der har man jo noen som passer på seg naturlig med lotteritilsynet. Vi naboer. Lykke til med resten av Leeds-sesongen. Det betyr at her spilles det, vi skal snart gjøre klar for et TV-bord. Men når vi får det TV-bordet opp, da kan jeg love dere at dere får også lov å bli med på all action som Pot Limit Omaha.